før helga og spurte om han skulle bygge del 2. Så sa han det at den dagen regjeringen deres gjør noe med formuesskatten, så kan jeg bygge ett hotell i året for det jeg sparer på å bo i Sveits. Så her må vi få gjort noe. Så det var et budskap til dere som sitter der. Jeg hadde også en telefon fra en som heter Tor Henning Ramfjord. Han er norgesmester i å nedbemanne. Han nedbemannet 3500 mennesker fra NOV når det var oljekrisen. Så ringte han til meg og lurte på, han hadde en idé, han hadde fått med seg noen investorer, og lurte på å starte opp igjen med et nytt selskap, GOT, Global Ocean Technology. Men han var i tvil om han skulle gjøre det i Kristiansand eller i Mandal. Så jeg sa, ta det i Mandal, det er mye enklere å gjøre det der. Det er kort vei inn til ordføreren, og det er kort vei til beslutningsorganene. Det var ett selskap i mai i fjor. Ett selskap, én ansatt. Så kjøpte han et selskap med 13 ansatte. Og nå er de 300 ansatte og sliter skikkelig. Og han sa det, det hadde aldri klart, hadde det ikke vært for at det var en FAP-ordfører der. For vi la til rette, og vi gjennomførte, og vi bygde ut med en gang. Og så synes jeg det er viktig å trekke frem en liten ting til som skal jeg si frustrerer meg litt. Jeg har ikke tenkt så mye på det før jeg ble ordfører. Men Fremskrittspartiet liker ikke byråkratiet som er i fylkeskommunen. Fylkeskommunen det er et monster som overhovedet ikke har noe, burde ikke hatt noe rett. Og det er kostnad også. Så jeg er veldig tydelig på det. Og det at fylkeskommunen skal legges ned, men for å få det til, så må vi skape større og flere robuste kommuner i Norge. Altså, vi må ha en sammenslåing for å tiltrekke oss kompetanse. Så jeg håper, og mitt budskap er, og det ser jeg bare nå, som vi slår sammen kommuner. De som blir stående på utsida, de får ikke kompetansen til å flytte til kommunen. De får ikke ansatt skolesjefer. De får ikke barnevernstjenester. Så står de der alene, for det var det innbyggerne ville, og nå angrer de som bare det. Så kommunereformen, den må fortsette. Så det tror jeg var det jeg hadde et budskap, så jeg håper jeg trekker noen mennesker til dette her, sånn at det kommer litt etter hvert når du skal på. Tusen takk for meg. Takk skal du ha, Ferrik. Fremskrittspartiets politikk handler jo om handlekraft, og det kan man i hvert fall bekrefte at Alf-Erik har klart å gjøre i Mandal. Neste kvinne ut, hun er varaordfører i dag i Aunedal. Men nå skal hun kjempe om ordførerkjedet i nye Lyngdal kommune. Unni Nilsen Husøy, vær så god. Hei, hei, og tusen takk for det, Lene. Nå er jeg varaordfører, som det ble sagt, så da får jeg tåle å ha litt manus. Så Alf-Erik klarte seg veldig godt uten, så jeg tenker blir jeg ordfører, så skal jeg jo komme og møte neste gang uten manus. Men jeg får ha en liten lapp å kikke på. I løpet av mine år som politiker, så har jeg møtt utrolig mange mennesker. Og noen møter er jo mye sterkere enn andre. Møter der personer blir sviktet av systemet, og der kommunebyråkratiet blir en byrde framfor et hjelpemiddel. Møte med mennesker som faktisk ikke har et nettverk rundt seg for å kjempe sine saker og sine utfordringer. Og det er akkurat de møtene her, og det er akkurat de menneskene her som gjør og som gir meg inspirasjon og pågangsmot til å drive med politikk. For jeg traff en jente, eller en dame egentlig nå, hun er 33 år. For 18 år siden så var hun ute i en bilulykke. En veldig alvorlig bilulykke. Og denne ulykken gjorde hun lam fra halsen og ned. Og BPA det er det eneste virkemidlet som gjør at hun kan leve et noenlunde normalt og verdig liv. Men fra den dagen som ulykken inntraff, har det vært en kamp mot kommunen. Kommunen mener at hjemmesykepleien er tilstrekkelig på natta. Og de har innført en hel haug med rekke og krav og punkter for at hun i det hele tatt skal få hjelp. Det er kommunen som bestemmer at hjemmesykepleien ikke får lov til å legge henne til rette mer enn to ganger.
Og ligger hun ubehagelig da, så får hjemmesykepleien beskjed om å gå. Katten hun har hatt i 16 år, den må plutselig være ute, eller i et annet rom. Og ligger hun ikke på de lagene som kommunen har bestemt, så sier de at hjemmesykepleien må snu. Og dette er bare noen av mange punkter som en kommune krever. Og det er akkurat sånne møter som gjør at jeg stiller til valg som ordførerkandidat for Lyngdal FRP. Jeg og FRP, vi ønsker å gjøre en forskjell. For vi ønsker å gjøre en forskjell for folk flest. Vi skal lytte til innbyggerne, og vi skal løse problemet så alle kan leve gode og verdige liv. Systemet og byråkratiet, det skal vike for enkeltmennesket. Og jeg og FRP, vi skal være ombudspersoner og sette enkeltmennesket i fokus. Frihet, det handler om å kunne bestemme over sitt eget liv. Og derfor mener jeg at det er helt grunnleggende at en selv skal bestemme hvilket sykehus en skal bli behandlet med hvis en er ute for en skade eller trenger et sykehus. Jeg mener at vi skal få lov til å bestemme hvilke sykehus vi ønsker å føde på. Og det er jo grunnleggende at vi skal bestemme hvilken skole ungene våre skal gå på, og hvilket eldrehjem du skal bo på når du blir gammel og du ikke klarer å bo hjemme lenger. Og sist, men ikke minst, dersom du har en funksjonsnedsettelse og har behov for assistanse i hverdagen, da er det du som skal bestemme om du vil ha en privat eller en kommunal leverandør. Du skal bestemme hvem som skal være dine assistenter, og det er jo det som er valgfrihet, og det er jo det vi snakker om. Jeg som ordfører vil jobbe for at du og alle får et ja når de søker om å bygge en garasje eller bygge på huset. Jeg vil støtte deg så du får et ja når du søker om en sykehjemsplass. Og jeg vil møte deg og alle med et smil og lytte når du ber om hjelp i en krevende tid. Så vil du ha en ja-kommune, så sier ja framfor nei. En styrket eldreomsorg og en styrket BPA-ordning. Ja, da stemmer du Fremskrittspartiet 9. september. Tusen takk for meg, og godt valg til alle. Tusen takk, Unni. Det er ingen tvil om at Lyngdal kommune får en fantastisk ordfører som bryr seg om hver eneste innbygger hvis de får Unni som ordfører. Neste mann ut, han er en gammel ringrev i gamet. Han kommer fra byen vi er her i nå. Han har vært varaordfører, og nå går også han for å få ordførerkjede neste periode. Anders Hylland, vær så god. Takk skal du ha, Lene. Vi bor jo i en fantastisk by, så det ble jo litt sånn å komme opp her og holde et innlegg og peke på alt vi vil gjøre annerledes. Det kan jo virke for noen litt surrealistisk, men det blir et kjempeviktig valg i år. Fordi det Arbeiderpartiet har gjort de siste 4 årene i posisjon, det har vært å dyrke sine kjerneverdier, sine ideologier. Og det de sier nå, det er at de vil nærmest kommunalisere mange av de kjernetjenesten som finnes i kommunen. De vil begynne å kjøpe opp private barnehaver og la de bli kommunale. Det ønsker ikke vi. Regninger vil de jo sende til innbyggerne, og dere har jo sett nå de siste dagene hva dette fører til. Eiendomsskatten, som vi husker, kanskje noen av oss, ble innført for 20 år siden som en sånn midlertidig løsning til krisa var over. Men det kan jo se ut som at det har vært en vedvarende krise i 20 år, for den eneste gangen det ikke ble noe økning, det var når vi satt i posisjon for 8 år siden, fra 2012 til 2014, da sto eiendomsskatten i hvert fall stille, og da satt FRP i posisjon. Så har de økt på, og når Arbeiderpartiet kom til makten for 4 år siden, så var det første de gjorde, det var å øke den, til tross for at de sa at de ikke skulle øke den. Og nå vil de altså omgå Siv Jensens, jeg vil si, eminente formulering, som har fått flertall da i Stortinget om å da begrense adgangen til å sette eiendomsskatten høyere enn 5 promille. Det fører jo til at Arendal kommune får en noe mindre inntekt, men det er allerede håndtert, for det var et regnskapsmessig overskudd de 2 siste årene på 110 millioner. Og hvorfor skal man da ha eiendomsskatt?
Regningen er allerede betalt, for det tok vi når vi tok regnskapsavslutningen i år. Så dette er enkelt. Er det vilje, så skal vi få dette til. Og det å sende da ufaglærte folk som ikke har takseringserfaring ut og taksere eiendommene til innbyggerne våre, bare, nesten bare med en sånn sjamblongmessig, det blir veldig useriøst. Det ønsker ikke vi. Vi vil stoppe denne omtakseringen. Vi vil si nei til den. Kommer vi i posisjon, så skal vi sørge for det. Det skal jeg garantere. Og ikke bare det, vi har inndekning, for vi har sett på disse tallene. Det er mange ting vi kan gjøre i kommunen her, som vi kan omdisponere slik at vi kan få til å trappe ned eiendomsskatten og fjerne den på sikt. Det er det manglende vilje til, og det bekymrer meg. Og så er det jo enda en ting, fordi at når man nå omtakserer etter den modellen som posisjonen nå har valgt, så legger man jo nærmest ballen på straffemerket til rådmannen neste gang han skal legge frem et budsjett. For da kan han foreslå økt eiendomsskatt. Og så kan posisjonen si, ja, vi må kanskje gå for rådmannens forslag, fordi at vi har ikke råd til å kutte i eldreomsorg og alle andre ting. Men det er ikke det det handler om. Det handler om å ta en politisk føring, og ikke dyrke politisk latskap, som Siv Jensen var inne på i partilederdebatten på mandag. Det er det dette handler om. Og jeg må si, det bekymrer meg. Hvis vi da skal få et system som legger til rette for at vi kan øke eiendomsskatten kanskje med 2,5-3 ganger, for det er det det nemlig åpnes for, men det kommer ikke godt nok fram. Så vil vi jo gjøre en god del andre ting, og vi vil gjøre det uten eiendomsskatt. For vi har en del uløste oppgaver i eldreomsorgen. For eksempel så ønsker vi å ta og la det skal lukte mat i korridorene. Vi har masse muligheter. Vi har sykehjemmene ligger i Arendal. Med kjøkkenet som er der fra 90-tallet. Hvorfor skal vi ikke kunne ha en kokk der som kan lage maten? Ikke det at maten er dårlig da, for all del. Men det er noe med det der å kunne ha nærhet til kokken og til de som lager maten, for det er også en del av velferden. Det ønsker vi å gjøre noe med. Og der gir regjeringen også tilskudd. Og det er superbra. Og så er vi ikke ferdige med å oppgradere skolene. Asdal ungdomsskole for eksempel, den er jo sånn som den har vært hele tiden. Det går ikke an, vi kan ikke ha det sånn. Vi må ha et plan for det. Og så er nærskolen viktig. Så kan man si hva man vil om det. Rådmannen sier jo selvsagt at vi kan spare penger på å legge ned skoler. Men det er ikke det dette handler om. Dette handler om å ha det tilbudet, at det ikke blir for store miljøer. Det er ikke nødvendigvis sånn at jo flere det blir på en skole, jo bedre blir den. Så vi ønsker ikke å gjøre noe med det, og heldigvis så ser det ut som at det er et solidt flertall i bystyret for det. Og så er det jo dette med næringspolitikk. Næringspolitikk, den må være forutsigbar, for det er da den lokker til seg alle som vil investere, og da lokker den til seg innbyggere, særlig hvis man da heller ikke har eiendomsskatt. Dessverre har ikke forutsigbarheten vært så stor de siste årene i Arendal, fordi at man har omgjort i denne fireårsperioden som har vært en god del av de føringene som er lagt, særlig da i kommuneplanen, på hvordan man skal kunne investere og etablere næring. Det ønsker vi å gjøre noe med, og tilbakemeldingene vi får i møter med næringslivet er at det må være forutsigbarhet. Og så kan det være noen som ikke er uenig i alt, men en må vite hvordan en skal forholde seg til. En kan ikke snu alt sånn bare fordi at man har en politisk ideologi å skulle forholde seg til. Og så er det jo det der med ja. Når man jobber i en kommune, så må man ha en ja-holdning når man skal møte innbyggerne. Og ikke slik som det kan se ut som nå, at man møter innbyggerne med nei, og så må man da lete i dokumentmappene for å se om man kan si ja. Sånn ønsker ikke vi at det skal være. Vi må snu dette, og da vil vi også få ned byråkratiet, for da blir alt veldig mye, ja, skal jeg si, enklere. For man finner som regel en ja-løsning til slutt, men man bruker så lang tid, og det er for meg helt unødvendig. Og så, jeg kan komme inn på veldig mange ting her, men jeg synes det er grunn til å nevne sykehuset, fordi at det har vært litt stille rundt det, men vi får jo tilbakemeldinger hele tiden om at det gjøres grep der og tilpasninger som gjør at vi har grunn til å være bekymret. Og vi vil også sette ned et ekstra utvalg for å kunne ta vare på akuttilbudet vi har ved Sørlandet sykehus her i Arendal, og alle de andre funksjonene vil vi ikke bygge det ned. Men vi skal ha 3 fullverdige sykehus som skal supplere hverandre. Avstanden er ikke så store. Alt trenger ikke å ligge i Kristiansand. Vi har skapt mulighetene. Vi har gjort mye. Vi gjorde mye de siste 4 årene vi satt i posisjon. Vi fikk vedtatt et på plass et nytt fengsel. Fantastisk. Vi hadde ikke klart det hvis ikke man hadde FAP-regjering. Vi har fått ny vei. Den er åpnet nå.
Siste strekken åpner vel i ettermiddag der oppe på den lille inn mot Herrebakken. Det hadde ikke gått. Alt det er lagt til rette. Det nytter å ha FRP i posisjon. Vi er det lille som skal til for at vi kan justere de andre partiene, og det er helt nødvendig. Og så må vi jo samarbeide. Og for meg så er det naturlig å tenke at vi skal samarbeide med de andre partiene som vi samarbeider med i regjering. Det er det som er målet mitt, og det skal vi få til. Og vi har god dialog med Høyre, og jeg har god tro på at vi skal få til et godt, solid, borgerlig flertall i Arendal, uten økning i eiendomsskatten, uten omtaksering og uten bomring. Tusen takk. Takk for det, Anders. Det er jo ingen tvil om at Arendal får en utrolig engasjert ordfører i Anders Kielland. Og ikke minst, han skal vise handlekraft. Han skal fjerne eiendomsskatten en gang for alle i denne byen her. Og det har jeg full tro på at han kan klare. Neste dame ut. De sier vi er et mannsdominert parti. Vi er ikke det. Vi har masse flotte kvinnelige ordførerkandidater i hele landet vårt. Og nå skal dere få lov til å høre fra Ingrid Williamsen, som kommer ifra Farsund. Vær så god. Takk for det, Lene. Hadde du likt at din kjære bestemor ikke fikk den hjelpen hun trenger? Tenk om kommunen din ikke har økonomi til å hjelpe henne på det hun har krav på. Hadde det vært greit? Neppe noen som mener det. Derfor ønsker FRP å sende regninger til staten, uavhengig av økonomien i kommunen din. Det skal ikke noe si om du kommer fra Alta, Verdal eller Farsund for den saks skyld. Og når vi i tillegg vet at kommunene som er med i statlig finansiert eldreomsorg, at de har en bedre kommuneøkonomi totalt sett, derfor mener FRP at dette er det beste for Olga, så hun får den hjelpen hun trenger, og hun har krav på. Og i tillegg så blir kommunen sin økonomi mer forutsigbar. Hvorfor skal ikke de eldre få det best mulig? Hvorfor skal de ikke ha en verdig og trygg alderdom, som i tillegg gir kommunene et bedre handlingsrom? FRP er det eneste partiet som mener og ønsker dette. BPA har vært et hett tema de siste ukene. Det er klart, det koster kommunene noen færre krevende brukere som trenger hjelp til daglige gjøremål for å få et godt og verdig liv. Vi i FRP, vi tviler ikke på brukerne. Vi vil være rause i tildeling av time til BPA. Vi skal sørge for en administrasjon og en politisk ledelse som møter brukerne med den hjelp de trenger for å kunne leve et fullstendig og verdig liv. Og dette gjenger jo faktisk under ordninger der staten tar regninger. For meg så er det helt ubegriplig at ikke de på venstre sida mener at de mener dette er ufornuftig bruk av statens midler. Tenk deg at barnet ditt lever i et helvete hver dag, og det muligens vil gjøre slutt på livet sitt. Det er faktisk mange familier som opplever dette hver dag. Og de opplever å stå alene i kampen med å få slutt på mobbing. Vi vet at altfor mange barn og unge gruer seg til å gå på skolen. Hver dag. Fremskrittspartiet er opptatt av at dette er en kamp de ikke skal stå alene i. Alle fortjener et mobbefri liv. Og jeg er stolt av at FRP i regjering har fått på plass og sikret mobbeombud i alle fylker. Men vi lokalpolitikere må jobbe knallhardt for at dette skal inn i alle kommuner i tillegg. Mobbeombudene skal styrke det lokale arbeidet mot mobbing, og først og fremst skal bistå barn og foreldre med den hjelp og veiledning de trenger når mobbing inntreffer. Elevene sitt liv må tas på alvor. Jeg jobber selv i skolen, og jeg ser viktigheten av å ha en uavhengig person som kobles inn umiddelbart når det er ting som er vanskelig for elevene. Det er viktig at elevene blir tatt på alvor når det gjelder mobbing, og at det finnes en person som kan høre og se barnet på en nøytral måte.
Skal boligen din være et skatteobjekt? Nei, det skal han ikke. Vi i FRP, vi vil ha vekk den forhatte skatten en gang for alle. At kommunene skal bruke dine penger, som du faktisk er skattet av flere ganger før, for å drifte kommunen, det er helt feil. I min kommune, Farsund, så opplevde innbyggerne nå i vår at eiendomsskatten økte med 100% på grunn av retaksering. Men da skal jeg si at Ap fikk panikk, du. Og hele omtakseringen ble omgjort. Jeg mener at dette er krampetrekning fra Ap for at de skal vinne valget. Men hva gjør Ap etter valget? Vi i FRP, vi har alltid stemt imot bompenger, regionalt og lokalt. Og allikevel så blir vi møtt med at det er vår skyld at bommene bygges. Og alle som kjenner det politiske spillet vet at det er ikke FRP som ønsker bompenger. Men når venstresiden med Ap i spissen stemmer for og vi stemmer imot, så blir jeg rett og slett irritert når de gir oss skylda. Vi har, vi skal og vi vil alltid stemme imot bompenger. Alle som bor og lever i Norge skal følge norske regler og lover, uansett nasjonalitet. At integreringen har fokus på norsk språk, norske lover og norske verdier, ja, det er for meg en selvfølge. Vi må kunne stille krav og være kritisk, slik at vi får beholdt den flotte kulturarven Norge har, og som vi er så stolte av. I Norge skal elevene lære norsk, enten det er i den norske skolen eller i den såkalte koranskolen. Dette har Stortinget bestemt, og derfor må dette følges opp med tilsyn. Vi skal ha en streng innvandring- og integreringspolitikk, for det er det beste for vårt land. Ok, det er 25 dager til 9. september. Og vi FRP-ere, vi vil stå på natt og dag for å fronte FRP-politikk. Vi skal gjøre et godt valg. Vi vil ha flere ordførere i dette landet og fylkesordførere. Så vi håper på din stemme for frihet og forenkling for folk flest. Tusen takk for meg. Bokstavlig talt fått FRP inn med morsmelka, det forundrer meg ikke. Og Mo har et rødt eple på nattbordet som hun ser på hver eneste morgen når hun våkner. Grønt eple? Nei, vi forholder oss til et rødt. Nå, som jeg var inne på tidligere, så er det et spesielt år. Vi skal også gå på valg med én liste til ett fylkesting i Agder. Mannen som skal føre oss i spissen, han kommer fra Kristiansand, er gruppeleder i Vest-Agder, FRP's fylketingsgruppe i dag. Steinar Bergstøl Andersen, vær så god. Hei, alle sammen. Steinar Bergstøl Andersen er fylkesordførerkandidat for Agder FRP. Og jeg må si det, det er første gang jeg har vært på Arendalsuka, der jeg har vært en kandidat helt på topp. Og jeg synes det er utrolig gøy her. Det er veldig mye liv. Vi har fått vanvittig mye henvendelser når vi står på stand. Mange lurer på hva vi står for, hva vi vil gjøre for noe, hvordan vi klarer å styrke Agder. For det er jo litt det en hører når en hører de andre partiene når de snakker om fylkespolitikk. Vi skal bygge Agder, vi skal bygge Agder. Det er eneste egentlig de alltid sier. Ingen vet hva det betyr. Det som jeg tenker, FRP, vi er tydelige på hva vi ønsker. Vi må ha en bedre infrastruktur enn det vi har i dag. Vi ligger langt etter vedlikeholdsmessig på fylkesveier. Vi har innhentet noe av det etterslepet. Vi har doblet faktisk de midlene vi bruker på samferdsel i forhold til før vi kom inn i styringen i Agder. Det er noe vi må nødt til å gjøre. Skolene i Agder. Vi kom inn i samarbeid i Vest-Agder. Jeg kjenner til Ber Vest-Agder, for det er jo der vi har styrt. Skolene da, det var anleggsbrakker i Lyngdal.
Vi hadde kulturhus i hver eneste kommune. Kvadraturen videregående skole i sentrum så ut som et østeuropeisk fengsel. De hadde så dårlig luftkvalitet at de nærmest ble truet med dagbøter før de fiksa på dette. Mens vi har Kilden, vi har kunstsilo, vi har kulturhus i hver eneste kommune, men å la skolene våre forfalle til et sånt nivå, det er skammelig. Vi har nå... Etter vi kom inn i styringen, så har vi klart å få på plass en egen plan på å renovere og bygge nye skoler. Og det er flere kommuner nå som får nye skoler i Vest-Agder, og også, jeg vet ikke hvordan alt er i Aust-Agder, men nå begynner i hvert fall alle i Vest-Agder, mange av de, å bli up to date. Mange av de blir pusset opp, og vi får nye skoler i Søgne, i Lyngdal, Eilertsund vil fremstå i Farsund som en helt ny skole. Og Byremo, den har også blitt nesten helt ny og nesten opppusset. Altså, vi har levert på disse tingene. Og når vi prater om dette, så sier alle partier, ja, men alle mener jo det. Så det er jo ikke bare FRP, alle partier mener det. Ja, men det er jo først når vi styrer at det skjer. De andre sier jo det hver gang. Samme som når vi ser E39, når får vi helt ny firefeltsvei herifra til Stavanger. Utarbeider et, det selskapet som, som FRP har sørget for ble opprettet, nye veier. De andre partiene har vel holdt på med dette siden før krigen. Og, og nå først skjer det, nå først bygger vi veien, og nå står alle der og sier, ja, vi mente jo faktisk det, så det er jo akkurat det samme. Nei, for det har jo ikke gjort det mens dere satt i styringen. Da var det elendige veier, det var front-til-front-kollisjoner, det var ulykker, det var kø. Nå blir alt mye bedre. Det skjer på grunn av FRP, det skjer på grunn av nye veier. Vi skapte nye veier, ikke de andre. Det er vår ære for at det kom, det selskapet. Og nå ser vi hvordan veiene blir bygd. Her i Aust-Agder ser vi det, og vi ser det i Vest-Agder. Jeg mener at Agder, vår by, vår region, har et enormt potensial. Mye går bra i Agder. Veldig mye går bra. Men det er for lite fokus på de tingene vi trenger å forbedre. Vi er den landsdel som sliter mest med arbeidsinkludering. Vi har alt for mange i Agder som står av ulike grunner utenfor arbeidslivet. Det handler om manglende tilrettelegging. Mange har restarbeidsevne, men de får ikke det tilbudet med å få tilrettelagt arbeidsplass. Det er en stor utfordring, og jeg føler at, sånn som i fylket, det er veldig mye snakk om ja, vi skal ha plan for klima på det, vi skal ha glasskopper i stedet for pappkopper i kantina, så skal vi bli miljøsertifisert, og det er veldig bra det. Men jeg tenker, kan vi ikke også ha det samme fokuset på arbeidsinkludering? Det er et område vi må nøyt å lykkes med. Og jeg tror, som for min del, jeg jobber i NAV, og jeg kjenner til politiske systemet, for jeg har vært aktiv der før. Vi kan bli bedre på arbeidsinkludering. Det handler om å finne de aller beste i NAV, de aller beste innenfor rekrutteringsbransjen, de aller største selskapene, samle de sammen og finne ut hva skal til for at vi klarer å lykkes med arbeidsinkludering. Samle de aller beste som har peiling på dette, bruke litt energi på det, kanskje bruke mer penger på det enn unødvendig finkultur for voksne, som til kunstsil og som ingen andre har brukt for, og heller bruke penger på de store utfordringene, der vi faktisk har utfordringer. For hvis vi lykkes med arbeidsinkludering i Agder, hvis vi lykkes med arbeidsinkludering i Agder, så vil landsdelen bli mye mer attraktiv, vi vil ha mye mer som skjer her, vi vil få også mye mer penger til landsdelen. En annen ting som vi også sliter med her i noen steder i Agder, i hvert fall de store byene Arendal og Kristiansand, det er at vi har for dårlig integreringspolitikk. Vi har tatt imot flere enn vi klarer å integrere. Vi ser i Kristiansand nå, så ser vi at det er større utrygghet, det er mer vold, det er stadig vekk vold med kniv, det er gjengkriminalitet. Vi har prostituerte som labber rundt utenlandske opp i byen, klenger seg på alt mulig, rett hen forbi, sitter kyniske bakmenn og ser på at dette skjer. Politiet la just frem en rapport
Alle tenker nå, ja, det sikkert bare noe FRP sier. Det ikke det. Politiet nå la just fram en rapport der de sier tydelig at dette er en stor utfordring. De andre partiene ble utfordret på dette. Vi sa at selvfølgelig dette var vi klar over, men alle de andre partiene som har styrt byen var veldig overrasket. Vi var ikke overrasket over dette. Det er en enorm utfordring. Vi må nøyt å begrense innvandring og asylsøker og flyktninger til de største byene i Agder, slik at vi klarer å integrere de som allerede er kommet. Vi har tatt imot for mange, og da klarer vi ikke å integrere det. Men klarer vi å få et antall som vi klarer å integrere, så vil de bli bedre samfunnsdeltakere og mer lønnsomme. Det ser vi for eksempel sånn som på 90-tallet. Da var det bosniere som kom til Norge, eller fra tidligere Jugoslavia. De er, blant de mest inkluderte i Norge i dag. De jobber, de har høy arbeidsdeltagelse, de bidrar til samfunnet, de er sekulære. Og de kom på et tidspunkt der vi hadde kapasitet til å integrere det. Og jeg tenker det vil være bedre for alle hvis vi tar inn så mange som vi faktisk også klarer å få ut i samfunnet. Vi kan ikke redde hele verden i Agder. Vi kan ikke ta imot 20 millioner i Vest-Agder, i Agder. Eller her i Arendal. Det er jo helt umulig. Vi må ta inn det antallet, så vi faktisk klarer å få inn i samfunnet. Det som jeg tenker, dere som er innbyggere i Agder, er at politikere må stilles mye mer krav til enn det er blitt gjort frem til nå. Nå er det sånn at fylkespolitikere, ingen vet hvem de er, de viser seg aldri, de har stort sett ikke noe særlig ideer, mange av dem. De er ofte opptatt av gjerne å takke administrasjonen for de har gjort en god jobb, og så går de ut og tror de har reddet verden. Det vi må gjøre er å stille mye strengere krav til politikere. Jeg vil ha en egen rangering der det står tydelig hvert år når vi skal legge frem budsjettet for Agder, det får vi på høsten, så tenker jeg neste år etterpå at man da har en rangering. Hvor mye nye næringsetableringer er det kommet i Agder sammenlignet med andre regioner? Hvis vi ligger dårlig an der, ja vel, da har vi et stort problem. Hvordan har vi gjort det med arbeidsinkludering? Har vi klart å integrere flere i arbeidslivet? Og da kan vi se på en statistikk. Nei, det har dere ikke klart. Hvis vi har klart det, så har vi lykkes. Hvis vi har ikke klart det, så har vi selvfølgelig gjort det dårligere enn de andre. Da klarer du å måle politikerne om de faktisk leverer det de skal levere. Og det er jo sånne ting vi må bli målt på. I stedet for å lave plan for ditt og plan for datt. Vi har jo 100 planer for likestilling. Vi har 100 planer for miljø. Vi har planer for hvordan vi skal pusse opp de forskjellige fylkeshusene. Vi har plan for alt mulig annet. Jeg tenker, kan vi ikke heller få litt oversikt over de tingene folk faktisk bryr seg om? I stedet for å lave alle disse planer som ingen bryr seg om, ingen leser utenom de, kanskje noen få av de ansatte. Jeg tenker vi må bry oss om de tingene som er viktige. Og vi har levert varene også i de kommunene vi har styrt. Jeg har sett nå flotte ordførerkandidater som vi har her oppe. Alle de er favoritter, en er blant favoritterne til å bli ordfører i sin kommune. Vi har de aller beste politikerne, og vi må huske dette. Det har vært styrt uten FRP før i Vest-Agder, og det styrs uten FRP nå i Aust-Agder. Alle gangene uten FRP øker eiendomsskatten. Alle ganger bruker de mer på kultur, kanskje litt mindre på eldre. Vi har faktisk levert i alle kommuner vi er med i styringen. Vi har levert i fylket i Vest-Agder, der vi er med i styringen. Vi har levert i Aust-Agder her, der vi er i opposisjon. Vi har levert varene. Ingen tror jeg har levert så bra varer som oss. Og jeg tenker at skal vi ha et fylke i Agder med FRP, så får vi et engasjerende fylke vi får som vinner inn forbi samferdsel, vi vil prioritere skoler framfor fin kultur, og det blir mye mer interessant også og mer engasjerende å delta for alle innbyggerne i et folkestyre. Hvis ikke FRP blir en del av dette, så blir det kjedelig, det blir tørt, det vet sikkert ikke hvem noen av de er av de som styrer, og de oppnår ikke noe annet enn å bare lave fullt av planer som ingen bryr seg om. Så vil vi ha forandring, vil vi gjøre det bra, så er det kun FRP der må stemme på. Takk.
Takk skal du ha, Steinar. Vi har blitt et fylke med stor geografi, og Steinar reiser rundt dag og natt nå frem mot valget for å bli kjent med kandidater, for å bli kjent med nye fylker, og det må gi resultater 9. september. Det er jeg helt sikker på. Vår hovedtaler i dag er en inspirasjon for alle oss som er i FRP. Han er tidenes lengst sittende ordfører for Fremskrittspartiet. Han klarer å levere, han viser handlekraft, og alt uten eiendomsskatt. Bare det fortjener jo en applaus, synes jeg da. Ta vel imot ordfører og andre nestleder Terje Søviknes. Tusen takk for det, og kjære alle sammen. Jeg har lyst å starte med å rette en stor takk til den flotte buketten med lokalpolitikere som vi nettopp hadde på scenen. Endelig fikk vi et lokalt fokus. Det var fantastisk deilig etter nå å ha opplevd en valgkampåpning her i Arendal med partilederdebatt, med nasjonale debatter i TV-ruta, i radio, i de store mediene, mellom rikspolitikere. Og vi har sett rundt omkring i hele Arendal at regjeringsmedlemmer og stortingsrepresentanter springer rundt og debatterer ved inngangen til en kommune- og fylkesvalgkamp, der det er de lokale ting, de nære ting, de lokale kandidaterne og enkeltsakene som betyr noe for nærmiljøet til folk, som egentlig burde vært debattert. Fantastisk bra. Og Fremskrittspartiet har dyktige lokalpolitikere rundt i hele landet. Med kompetanse, med erfaring, med guts til å stå på et engasjement som brenner for sitt lokalsamfunn. Og de har handlekraft. Fremskrittspartiets politikere er ombudsmenn og kvinner for sine innbyggere. Ingen sak skal være for liten. Ingen sak skal være for stor for Fremskrittspartiet. Dere skal kunne bruke våre kandidater som deres ombudsmenn og kvinner i lokale saker. Vi er der. Vi står i stormen, og vi tør der andre ikke tør. Og vi har en felles visjon om å skape vekst og utvikling i våre lokalsamfunn. Og da trenger vi en grunnleggende ja-holdning. Flere av de lokale kandidaterne var inne på det. En grunnleggende ja-holdning i arealpolitikken. Det skal fortsatt være lov å få bygge på huset, sette seg opp en garasje, bygge seg et naust, eller få fraskilt en eiendom, en boligtomt på eiendommen til foreldrene. Det skal ikke være fylkesmannen, byråkraterne, som sitter og bestemmer over lokal arealpolitikk gjennom klage, innsigelser og motsegn. Det skal faktisk være lokalpolitikerne som sitter tett på innbyggerne i den enkelte kommune som har den fullmakten, og som kan vurdere best hva som er riktig, både for den som søker, og nabolaget som eventuelt må ta meninger om den søknaden. Vi ønsker ja-politikk i arealpolitikken. Det har vi stått for i alle kommuner. Vi har en regjering med oss på laget nå som bidrar til at regelverket blir endret. Vi skal også fremme ja-politikk i arealpolitikken i fortsettelsen. Og vi skal ha en ja-holdning i næringssaker. Det å skape vekst og utvikling, det handler om bolig, men det handler også om næring og arbeidsplasser. Når næringslivet søker om å utvide, ja, så skal vi ha næringstomter klare til dem. Vi skal ha en ja-holdning når de søker om løyvekonsesjoner og andre forhold som avklares med det offentlige. Næringslivet skal prioriteres, det er det vi lever av. Verdiskapning må vi ha for å kunne finansiere velferden vår. Da må vi faktisk også ha politikere på alle nivåer, fra kommune, fylke til stat, som verdsetter næringslivet og gir de rammevilkår som gjør at de kan vokse og utvikle seg. Og bare for å si det, jeg har vært olje- og energiminister, og jeg går og klør i fingrene etter å ta et skikkelig oppgjør igjen med de partiene som vil ha en styrt avvikling av den viktigste næringen dette velferdssamfunnet vårt er bygd på, nemlig olje- og gassnæringen. Vi hører det rundt i Arendal denne uka. Vi ser det i media, vi ser det i avisene. En styrt avvikling av 220 000 arbeidsplasser, den fantastiske kompetansebasen som er bygd opp gjennom 50 år. Det vil ramme velferden vår på en måte som vi bare kan se konturene av i dag. Og jeg tenker, den dagen noen skulle få flertall for en slik politikk, ja, da går Norge en dårlig fremtid i møte.
Så Fremskrittspartiet står der. Vi står der for oljearbeideren, vi står der for kompetansebasen, vi står der for verdiskapninger som faktisk bidrar til at dette landet kan videreutvikle velferden vår. Og vi skal ha en ja-holdning inn mot frivillig sektor. Frivillig sektor er en av de viktigste samfunnsaktørene vi har. Innenfor idrett, innenfor kultur, innenfor veldedighet. Det å få til gode spleiselag der man setter kommunen, frivilligheten og næringslivet sammen, ja, da skaper man de beste tilbudene i lokalsamfunn landet rundt. Frivilligheten må verdsettes, den må ses, og den må tas på alvor av kommunepolitikere landet rundt med en grunnleggende ja-holdning. Og kort oppsummert kan man si at Fremskrittspartiets lokalpolitikere, ja, de sier ja hvis ikke de har en veldig, veldig god grunn til å si nei. Vi heier på initiativ, vi heier på nye ideer, vi heier på gründerne, vi heier på frivillig sektor. Og vi trenger flere slike ja-politikere rundt om i kommunestyrene. Ikke færre, flere. Og da skal dere vite at Fremskrittspartiets lokalpolitikere har denne ja-holdningen i ryggmargen. De trenger ikke tenke seg om en gang. De er der med en gang og sier ja, hvis ikke de har veldig, veldig god grunn til å si nei. Så litt om eldreomsorg. Eldreomsorg har alltid vært Fremskrittspartiets første prioritet. Vi skal ha en varm og verdig eldreomsorg for våre eldre. På mange måter kan du si at du kan måle et samfunn, et lokalsamfunn, på hvordan vi tar vare på våre eldre. Man skal være trygg på at man får det tilbudet man trenger til rett tid når man trenger det. Trygghet er utrolig viktig. Derfor har vi gode sosiale nettverk i Norge. Men på eldreomsorgen har vi dessverre sett at det ofte svikter. Regjeringen har gjort mye på dette feltet de siste 6 årene. Fremskrittspartiet har fått gjennomslag for en forsøksordning med statlig direkte finansiering av omsorgstjenestene. Foreløpig i 6 kommuner. Det kommer muligheter for 6 nye kommuner å søke på denne ordningen. Vi har fått gitt tilskudd til 15.500 nye omsorgsplasser med heldøgns bemanning. Det er noe annet enn Arbeiderpartiet som lovde 12.000 i 2008 og klarte å levere. Ja, noen har sagt 567, men det riktige tallet skal visst være 2.000. Men altså 12.000 i lovnad, 2.000 i leveranse. Denne regjeringen har levert 15.500. Og vi har fått en egen eldreminister for første gang. Først Åse Michaelsen, her fra Agder, og nå Sylvi Listhaug i den rollen. Vi har fått Leve hele livet-reformen, som er en kvalitetsreform som skal sette fokus på aktivitet, en aktiv hverdag for våre eldre, enten man er hjemmeboende eller bor på sykehjem. Skal sette fokus på et aldersvennlig samfunn i det store og hele. Leve hele livet-reformen setter også fokus på mat, på gode matopplevelser og god ernæring, fordi at vi vet hvor viktig det er for helsa til de eldre. Og det siste nå var denne tilskuddsordningen med 50% statlig støtte til alle de som vil reetablere eller oppgradere kjøkkenene rundt på sykehjemmene. Vi skal ha ernæringsmessig kvalitet, men vi skal også ha gode måltidsopplevelser. Og vi er åpne for valgfrihet i eldreomsorgen. Vi har store utfordringer i årene som kommer fremover med å skaffe nok bemanning, nok varme hender i omsorgen. Og da mener vi det er plass for både ideelle organisasjoner, private kommersielle som vil drive velferdsentreprenørskap, og vi har plass for kommunene. Det handler også om at vi kan få valgfrihet som forbrukere på dette området, eller innbyggere om du vil, til å velge selv om vi kommer opp i årene. Og jeg kan love en ting. Våre lokale politikere kommer til å prioritere eldreomsorgen i alle kommuner de kommer i posisjon, setter Leve hele livet-reformen på dagsorden og bidrar til å rulle den ut i de 4 årene som kommer. Det handler om livskvalitet for alle. En annen sak regjeringen har vært opptatt av, og som vi har fått gjennomslag på, er innvandringspolitikken. Nå er ikke den så mye i fokus, men vi skal bare tilbake igjen til 2015,
når vi hadde en flyktningekrise, og vi fikk veldig, veldig mange asylsøkere til landet. Hadde ikke Fremskrittspartiet satt i regjering den gangen og fått med seg de andre regjeringspartiene og etter hvert Stortinget på kraftige innstramminger, ja, så hadde vi hatt en helt annen situasjon i dag. Er det noen som tror at vi hadde fått til det uten Frp-regjering? Jeg tror det i hvert fall ikke. Nå har vi kontroll, og vi har lave ankomsttall, lave asylsøkertall, faktisk historisk lave tall. Vi har alltid sagt at skal vi bidra, ja, så må vi gjøre det slik at vi kan hjelpe flest mulig. Og det er faktisk i nærområdene. Vi skal hjelpe folk som er på flukt, som har måttet rømt fra sitt land og står i en helt umenneskelig situasjon. Men da må vi tenke at vi skal hjelpe flest mulig. Og det kan vi ikke ved å ha åpne grenser i Norge. Da må vi faktisk hjelpe i nærområdene der pengene rekker mye, mye lenger. Nå er det lokalvalg. Og da handler flyktning- og innvandringspolitikken om integrering. For de som har fått opphold i Norge, som har rett på beskyttelse, ja, de skal vi ta skikkelig imot og sørge for å integrere på best mulig måte ute i kommunene, i lokalsamfunnene, slik at de på raskest mulig tid kan bli gode borgere av de kommunene de har bosatt seg i, få norsk opplæring, lære om det norske samfunnet, få arbeidstrening, komme seg ut i arbeidslivet og dermed bli selvforsørget. Det er jo hele poenget. Og der har Fremskrittspartiet vært veldig tydelige på at vi må stille krav i tillegg til at vi gir de muligheter og tilbud gjennom integreringsprogrammene. Vi må ha krav. Skal bare mangle. Får du en ytelse, så må du levere noe tilbake. Man må faktisk tilpasse seg det norske samfunnet når man velger å bosette seg her, eller etter å ha søkt asyl i Norge. Og dette, det er våre politikere lokalt i hele landet opptatt av. Det er en best mulig integreringspolitikk, slik at de som har kommet og bosett seg raskest mulig kan komme ut i arbeid og bli gode borgere på lik linje av sine sambygdinger. En tredje sak. Eiendomsskatt. Det har jo allerede vært fokusert mye på det her. Denne usosiale ekstraskatten som kommunene står fritt til å ilegge sine innbyggere. En skatt som ikke tar hensyn til inntekten til den enkelte bolig- eller eier eller hytteeier. Den tar utgangspunkt i verdien på det du har bygd deg opp gjennom et langt liv, og som du har skattet for før, som det har vært sagt. Og tro det eller ei, men i disse dager så er det jo enormt fokus på bompenger. Og ja, den saken skal jeg komme til. Men det blir altså tatt inn mer eiendomsskatt i norske kommuner årlig enn det betales i bompenger over hele landet årlig. Så skulle vi hatt et opprør der ute, så skulle vi hatt et tilsvarende opprør også på eiendomsskatten. En usosial skatt, som sagt, som er veldig lett å ty til, spesielt for venstresiden, i stedet for å tenke effektiv og god drift av kommunene. Vi har hatt en solid kommuneøkonomi i det siste. Sågar så god at mange kommuner har gått med kjempestore overskudd. Og da kjenner jeg på meg selv at når enkelte politikere da allikevel velger å kreve inn eiendomsskatt, ikke fordi de må, fordi de har en skole eller et sykehjem eller noen viktige oppgaver de skal løse. De trenger ikke pengene til det fordi kommunen går med overskudd fra før. Men de tar inn eiendomsskatt allikevel fordi de vil. Og der har vi jo kjernen av venstresiden i norsk politikk. De vil jo skattelegge på denne måten og hente inn disse kronene. Og la meg ta Oslo som et eksempel. Der har vi Raymond Johansen, Arbeiderpartiet, i spissen for et byråd som egentlig i praksis styrer på nåde av MDG, SV og Rødt. I 2018 gikk altså Oslo kommune med overskudd. De hadde 2,7 milliarder kroner i overskudd uten eiendomsskatt. Allikevel så valgte de å legge på 600 millioner i eiendomsskatt for å få et overskudd på 3,3 milliarder kroner. Da er det jeg sier til Raymond Johansen, byrådsleder i Oslo. Du er en grådig skatteprofitør.
Du henter penger ut. Du henter utbytte ut av lommebøkene til dine innbyggere. Og det er helt uten at du trenger det. Hadde det vært krise i Oslo-økonomien, så skulle jeg skjønt det. Men når de altså går med 2,7 milliarder kroner i overskudd uten eiendomsskatt, da skal ikke politikerne stikke fingrene sine ned i lommebøkene til folk og hente ut et utbytte som de ikke trenger. Det skal vi ha slutt på. Fremskrittspartiet skal jobbe knallhardt land og strand rundt for gradvis å redusere eiendomsskatten og på sikt fjerne den i hver eneste kommune. Og det går an. Jeg har altså fått lov å styre Os kommune nå sammen med Høyre i 20 år. Vi vant valget i Os i 1999 på å si nei til eiendomsskatt. Vi skulle heller omstille kommunen, drive mer effektivt, prioritere det viktigste først. Vi skulle ikke innføre eiendomsskatt, som da var trusselen. Og vi klarte det. I dag har vi en bunnsolid kommuneøkonomi. Gikk med 105 millioner i overskudd i fjor. Og vi havnet på sjetteplass på kommunebarometeret 2019. Det er såkalt Norgesmesterskap for kommuner i forhold til hva velferdstjeneste vi klarer å yte. Det går an. Så kjære Raymond, Siv inviterte deg til Oslo på valgkamp, nei, til Os på valgkampåpningen som vi hadde der forrige helg. Jeg prøvde å invitere deg i går når vi duellerte. Jeg inviterer deg igjen. Kom til Os, og vi skal diskutere kommuneøkonomi og ikke minst eiendomsskatt. En fjerde sak. Samferdselssektoren. Det har aldri vært bygd så mye vei som det bygges nå. Dere ser det i Agder. Motorveier. Fantastisk å kjøre på. Regjeringen har siden 2013 økt samferdselsbudsjettene med 75%. Det som tidligere var et vedlikeholdsetterslep som bare økte og økte og økte. Nå tar vi for første gang på mange, mange tiår vedlikeholdsetterslepet nedover. Og for første gang på mange år så får bilistene nå mer igjen i form av investeringer i vei enn vi betaler inn i bilrelaterte avgifter. Under de rød-grønne var det motsatt. Da betalte vi mer i avgifter inn enn vi fikk tilbake i vei. Fremskrittspartiet har påvirket samferdselspolitikken i Norge dramatisk gjennom å sitte i regjering de siste 6 årene. Og ja, vi skulle gjerne hatt enda større gjennomslag når det kommer til bompenger. Men vi har da vitterlig fått til noe. Vi har revet bommer før de skulle vært revet. Vi har betalt ned gjeld i eksisterende bompengeprosjekt. Vi har redusert satsene med 10% på en rekke prosjekt ute i distriktene. Goggen var senest ute nå på våren og sa at vi ikke skal ha bom på sideveier på nye veiprosjekt i fortsettelsen. Og bilavgiftene er altså nå i 2019 netto 11 milliarder kroner lavere enn de var da vi kom i regjering i 2013. Det betyr noe at Fremskrittspartiet sitter i regjering. Men vi gir oss jo ikke. Vi holder på, og vi forhandler akkurat for øyeblikket om ytterligere bedringer når det kommer til bompenger. Vi har 2 mål med de forhandlingene som nå FrP har tatt initiativet til i regjeringen. Få ned bomtrykket i byene, der jo bilistene nå opplever å være melkekyr som betaler for alt annet enn vei. Det går til kollektivsatsing, og det er veldig bra med kollektivsatsing, men skal bilistene betale det? Det er veldig bra med gang- og sykkelveier, men skal bilistene betale det? Nei, vi skal ha et nytteprinsipp også i denne sammenheng, der man betaler eventuelt for en kortere reisetid eller for å få erstattet en ferge med en bru. Da kan bompenger i noen tilfeller være aktuelt, men ikke der man betaler for alt annet enn vei. Vi har også et mål om å redusere bompengene ute i distriktene. Vi er fortsatt bilistenes parti. Vi kommer til å stå på. Vi gir oss ikke på noen ting før vi har fått et solid gjennomslag. Vi får se hvor lang tid det tar før vi har en avklaring. Jeg håper den kommer raskt, og jeg håper vi virkelig har noe å glede seg til. Jeg tror faktisk det. Kjære velger, 9. september så handler det om et valg til kommunestyre og fylkesting. Du skal velge dine kommunestyrerepresentanter, dine fylkestingsrepresentanter.
dine ombudsmenn og kvinner. Det er ikke Jonas, det er ikke Erna, det er ikke Siv eller noen av de andre rikspolitikerne som står på valg. Det er dine lokale kandidater med deres lokale konkrete saker som betyr noe i hverdagen, din du skal ta stilling til. Hvem tror du er best? Hvem har den handlekraft som skal til for å skape vekst og utvikling i akkurat din kommune? Det er spørsmålet velgerne bør stille seg i vekene som ligger foran oss. Med Fremskrittspartiets folk så får du politikere som prioriterer det viktigste først. Barnehage, skole, eldreomsorg. Et godt tilbud innenfor psykiatrien. Godt tilbud til psykisk utviklingshemmer med bofellesskap og varig tilrettelagt arbeid som flere var inne på her i stad. En god rusomsorg som tar vare på de som har havnet utpå. Det handler i sum om å prioritere det viktigste først for å skape livskvalitet for alle. Fremskrittspartiets lokalpolitikere er som sagt også ja-politikeren du trenger i kommunestyret. Det er de politikerne som til enhver tid vil søke alle muligheter for å redusere eiendomsskatt og på sikt fjerne den. Det er de politikerne som vil si nei lokalt, både i kommunestyret og fylkesting, til nye bomprosjekt, hvis nå da sosialisterne eller Høyre for den del skulle komme på tanken om å ville fremme nye bomprosjekt. Et hvert bompengeprosjekt starter nemlig lokalt. Hvis ikke du har lokal tilslutning i kommunestyret og fylkesting, ja, så blir det aldri fremmet noe sak for Stortinget. Så med Fremskrittspartiet solid plassert i kommunestyret og fylkesting rundt omkring, så kan vi hindre også nye bompengeprosjekt å komme opp. Du vil få lokale politikere i kommunestyret med FAP som setter fokus på integrering for at de som er bosatt raskest mulig skal komme tilbake i, eller skal komme seg i jobb og bli gode borgere av kommunen sin. Så kjære velgere, stem på handlekraftige ja-politikere som kan gjøre en forskjell i din kommune, ditt nærmiljø, de bygd. Det er det dette kommune- og fylkestingsvalget handler om. Så min oppfordring er klar. Stem Fremskrittspartiet lokalt. Dette er et lokalvalg. Nå skal vi ut og virkelig vise hvordan Fremskrittspartiet kan skape vekst og utvikling over hele landet, basert på et samarbeid mellom kommune, frivillige og private. Når vi gjør det i fellesskap, da er vi på vårt beste. Fremskrittspartiet står for en ja-holdning lokalt. Godt valg, alle sammen. Alf-Erik Andersen, Steinar Bergstøl Andersen og Anders Kylland, se på denne buketten. De skal være frontfigurer i deres kommune med ordførerkjede de neste 4 årene. Tusen takk til alle dere som kom. Jeg håper dere nå får enda mer krutt til å gå ut og kjempe for at velgerne skal stemme på Fremskrittspartiet, for det er en blå kommune som er en flott kommune. Og det skal vi alle sammen jobbe for de neste ukene mot 9. september. Tusen takk skal dere ha, og vel hjem!